takke Balkan-familien som har møtt opp her i dag. Jeg utrolig takknemlig for all velvillig hjelp og assistanse dere har gitt meg i løpet av dette prosjektet. Det også helt umulig å tenke seg at denne boken hadde blitt til uten Morten. Han var den som tok initiativet til den, han er den som har tilrettelagt for at den skal ha blitt til, og som har sikret at den har blitt ferdig. Kort sagt, uten Morten, ingen bok. Bokkomiteens medlemmer har allerede blitt presentert, men de fortjener stor heder. Sintef Åge Thunem, NTNUs Bjarnefoss, samt NTNU-historikerne Thomas Brandt og Håkon Nytt Andersen har alle vært gode å lære av og å støtte seg på. På bokens oppløpsside har den uforlignelige Geir Hasnes og hans avasjoner mot kaudervelsk og språklige unøyaktigheter vært et skarpt og nyttig korrektiv. Tusen takk, Geir. Erlend Lund ved NTNU Universitetsbiblioteket har vært min viktigste hjelp for å finne fram i det rikholdige arkivmaterialet etter Jens Gahr Balkan, som er lagret på Dora. Uten han så hadde også bokens billedmateriale vært langt magrere. Fagbokforlagets Andreas Nybø har vært bokens entusiastiske og tålmodige redaktør. Det var også veldig mange ved NTNUs Institutt for teknisk kybernetikk som har brukt mye tid på å snakke med en historiker med mange spørsmål. Til dere alle, tusen takk. Så til boka. Jeg har alltid vært rabiat, sa Jens Gahr Balkan en gang om seg selv. Hva er han egentlig mente med det? For å finne ut av dette så har jeg måttet gå relativt detaljert til verks. Jeg har egentlig skrivet 400 pluss sider om det, og så har jeg anført ca. 1300 fotnoter til teksten. Til grunnen for dette ligger det som nærmest må kunne kalles en utgravning. Jeg har lest tusenvis av rapporter og brev, gått gjennom det som har vært kilometervis med notater og forskningssøknader og forskningsrapporter. Arkiver har vært endevendt. Jeg har rotet rundt i kjellere, i skuffer og i skap. Jeg har hørt på en hel masse lydopptak, sett på timesvis med film og blandet meg gjennom utallige bilder, lysbilder, aviser og tidsskrifter. Men arbeidet har egentlig strakt seg lenger enn dette. Alt fra russisk matematikk til fiskeriforvaltning og hummerens biologi har jeg forsøkt å sette meg inn i. Men dette er også høyst sannsynligvis det eneste historiske arbeidet jeg noen gang kommer til å være involvert i, der jeg, med interesse, har besiktiget et toalett. Balkans cyberdo på familiehytta utenfor Kristiansand. Akkurat det innebar faktisk ikke en utgravning. Det er tross alt snakk om høyteknologi og ikke en utedass. Resultatet er en bok om forbindelsen mellom Jens Gahr Balkan og det jeg har kalt den kybernetiske tenkemåten. Alltid rabiat vever altså sammen Balkans liv med de ideene han arbeidet med, men også med norsk industrihistorie og internasjonal teknologi- og vitenskapshistorie. Det viktigste ordet på omslaget er egentlig konjunksjonen og. Det er her forbindelsen ligger. Målet er også å vise hvorfor og hvordan kybernetikkens historie er en nøkkel til å forstå både vår egen samtid og fremtidens Norge. I en tid der begreper som digitalisering, automatisering og robotisering er mer aktuelle enn noen gang. Balkans arbeid har hatt stor betydning for forskning, undervisning og industri i Norge. Noen av suksessene har det også blitt behørig feiret tidligere. Spørsmålet er så, hva var det Balkan mente med at han alltid hadde vært rabiat? Var det en slags forutsetning for alt det han fikk til? Eller var det kanskje en beskrivelse av et hinder, at væremåten kom i veien for alt det han ønsket å få til? Eller var det en beskrivelse av hans ustanselige interesse for å utvikle, utvide og anvende den kybernetiske tenkemåten, og derfor en beskrivelse av både seg selv og det han arbeidet med? Altså en beskrivelse av forbindelsen av konjunksjonen og. På mange måter fremstår Balkans arbeid i ettertid som usedvanlig systematisk. Han bygget opp sitt eget fag på det som var NTH fra begynnelsen av 50-tallet, først som stipendiat og dosent fra 1962 som professor. Han underviste, skrev lærebøker
og forska i reguleringsteknikkens teori og praksis, og den var åpenbart systematisk. Samtidig etablerte han et omfattende miljø for oppdragsforskning og teknologiutvikling ved det som nå er SINTEF. Samtidig var han også systematisk tverrfaglig og i ustanselig forbindelse med andre fagområder enn sitt eget. Resultatet ble et fagmiljø som fortsatt er vitalt og i vekst, som dagens publikum er et godt bilde på. Men hans resultat var også en del av norsk forskning og industri mer allment. Hans innflytelse strakk seg altså langt. Men veien fra 1950-tallets ideer om en automatisert industri, 1960-tallets iver for industrielle selskaper som lagde høyteknologiske produkter, til håp om å kunne styre fiskestimer, visjonen om storskala oppdrett av hummer, og en modellbasert og TV-sendt testing av politiske forslag, fremstår i ettertid som nærmest vill. Veien mellom disse var full av suksesser og seire, men også blindspor og omveier. Det er alt dette, suksessene og fiaskoene, som denne boka handler om. Og det er summen av alle disse ideene og prosjektene Balkan engasjerte seg i, og miljøet som han var en del av, som var det han egentlig beskrev som rabiat. For dette var jo egentlig helt vilt. Mange vil nok mene at utover Balkan selv, så var det ingen rød tråd i dette her. Det er derimot min påstand at det er nødvendig å forstå forbindelsen mellom Jens Gahl Balkan og den kybernetiske tenkemåten for å forstå alt dette. Ved å forstå forholdet mellom det systematiske og det ville, eller det kreative og det eksakte, som Bjarne beskrev det som, så er det mulig å forstå hvorfor fabrikker, styring av skip, konstruksjoner av datamaskiner, styring av sementovner, fiskestimer og oppdrett av omryggel har noe med hverandre å gjøre. Ja, spørsmålet som må stilles kan kanskje formuleres med kybernetikkens eget språk. Hva kjennetegner koblingen mellom mannen og faget? Var det en lukka sløyfe? Hvem regulerte hva? Eller omvendt, var styrte hvem? Dette er vel en forsamling der jeg ikke trenger å forklare hva kybernetikk og reguleringsteknikk egentlig innebærer, i motsetning til de aller, aller fleste andre forsamlinger. De fleste av dere vet jo egentlig mer om dette enn meg. Det er nok likevel fornuftig å si noe om hvordan jeg har forholdt meg til dette i boka. Kanskje særlig fordi jeg ikke forholder meg strengt til lærebøkenes definisjoner, eller ikke Balkans egne. Ja, hvis dere leser boka, så vil dere kanskje oppdage at jeg egentlig er mer interessert i å vise hvordan definisjonene har endret seg over tid, og at forholdet mellom definisjonen av hva kybernetikken skal være, og hva den har vært i praksis, ikke alltid har stemt overens. Kybernetikken har helt enkelt vært noe som rører på seg. Og det er dette en historiker som meg finner mest interessant. Kybernetikken kan altså forstås som et dynamisk system. Balkan kalte sitt eget arbeid Ingeniørenes Cybernetics i 1953. Bare noen få år etter at Norbert Wiener skapte begrepet og faget kybernetikk. Etter dette så brukte ikke Balkan kybernetikkbegrepet om sitt eget fag og miljø før nærmere 20 år senere. Hans arbeid omtalte han alltid som reguleringsteknikk. Og dette var en periode da tilnærmet alle, særlig i USA, ville være kybernetikere. Navnet på Balkans institutt ble endret på begynnelsen av 1970-tallet til Institutt for teknisk kybernetikk, som det fortsatt heter. Dette var imidlertid i en periode da ingen ønsket å kalle seg kybernetikere, kanskje med unntak av en gjeng i Sovjet. Balkan var altså kontrær med tanke på hva han definerte som å være innenfor det kybernetiske. Men han vokta også grensene for hva han mente var verdig i navnet. Det var på ingen måte snakk om anything goes. Han er fnøs av alt som smakte av det han mente var sosio-kybernetikk. Og han ville jo også fnyst av min anvendelse av begrepene i boka. Men han var altså ikke helt mainstream av den grunnen. På mange måter var arbeidene som foregikk i Trondheim, særlig fra begynnelsen av 1970-tallet, i det boka kaller en kybernetisk fristat,
å regne som en anomali i kybernetikkens historie. Ja, selvsagt kan man tenke seg at dette et eksempel på et norsk fagmiljø som var sent ute. At Balken egentlig ikke hadde skjønt greia med kybernetikk før 20 år for sent. Men her det egentlig snakk om å klare å være både avantgardistisk og å forestå en renessanse på en gang. Reguleringsteknikken hadde lenge vært vanskelig å integrere i det kybernetiske programmet, mens reguleringsteknikkens brede potensial falt heller ikke sin form før Balkens intervensjon. Boka egentlig å regne som en slags missing link som bidrar til en global historie om kybernetikkens utvikling, som med ett framstår som annerledes enn slik den ofte fremstilles i kybernetikkens hjemland i USA. Jeg mener altså at kybernetikkens historie helt allment også må inkludere den norske delen av historien. Arbeidet med å forstå hvordan faget har endret seg har ledet meg til å tenke mye på hvilken type bok er det jeg egentlig har ønsket å skrive. Jeg må innrømme at kybernetikken har påvirket meg underveis. Jeg har tenkt på om jeg som historiker anvender ulike former for reguleringsstrategier når jeg leser kilder fra fortiden. Om jeg på en måte lukker sløyfa når jeg skriver om historien. Er det snakk om at jeg driver en slags adaptiv regulering? Eller modellbasert regulering? Er jeg nesten som et Kalman-filter? Eller kanskje er jeg litt mer som en helt enkel PID-regulator? Noen tilbakekobling til fortiden i seg selv er det jo imidlertid ikke snakk om. Det er jo ikke en tidsoverskridende tilbakekoblingssløyfe det jeg snakker om. Og med dette så har jeg egentlig blitt i tvil om hvilken bok det har blitt til slutt. For dette er jo heller ikke blitt en biografi. Det er i hvert fall ikke en biografi som ligner de biografiene som er gitt ut i Norge nå i høst. Som Ladums biografi om Reiulf Steen, som Bomans Larsens siste bind i biografiserien om Kong Håkon den syvende, eller Mørkhagens Ibsen-biografi, eller Eggens Aksel Jensen-biografi. Det norske biografimarkedet er jo først og fremst forbeholdt bøker om diktere, konger og politikere, samt noen bøker idrettsutøvere får hjelp til å skrive når de har blitt mer enn 30 år, hvis det teller da. I innledningen av boka spør jeg om denne boka heller kanskje må forstås som en kybografi. I utgangspunktet er det ingen god idé å anvende et biografisobjekts fagområde som fortolkningsramme for en bok. Det vil jo tross alt gitt oss biografier om kjemikere som bare handler om kjemikernes kjemi, og biologers biografi som handler om deres biologi. Men kanskje gir det mer mening å forstå kybernetikkens historie nettopp som et dynamisk og tilbakekoblet system, og fristelsen til å analysere Balkens liv nettopp som et tilbakekoblet system var jammen stor. Men et formelt forsøk på å skrive en sånn kybografi er nok ikke denne boka heller. Kybernetikkens språk og analyseform er satt til side for en mer tilgjengelig, i hvert fall, håper jeg, teknologi- og vitenskapshistorie. Likevel er vekslingen mellom handlinger og systemers grenser og dynamikk det helt sentrale i denne boka. Så kanskje er det en kybografi in spe. Interessen for kybernetikken og Balken som bestanddeler i systemer har ført til at boka gir mye plass til reguleringsteknikkens praksiser, ulike roller, målsetninger og objekter. Dette betyr også at boka handler om mye om de Balken arbeidet sammen med. De miljøene og industriene han var en del av. Ja, først og fremst er nok boka en teknologi- og vitenskapshistorie om et sammensatt hele, mer enn en tradisjonell biografi. Jeg skal nå gi dere fire små smakebiter fra boka som alle viser fram noe av dette sammensatte hele. Disse fire smakebitene er ikke ment å være en slags endelig liste og eksempler på det aller viktigste Balken gjorde. Kanskje heller det motsatte, men de er eksempler på hvordan forbindelsen mellom Balken, systemet rundt ham og kybernetikkens ideer behandles i boka. Og så er det eksempler på noen av de mange bildene som dere vil finne i boka. Dette er Balken foran den analoge datamaskinen Diana,
som en forkortelse for differensialanalysator. Bildet tatt i juni 1954, etter noen år med arbeid. Dette var det som ofte kalles en generell elektronisk analog datamaskin. Men i boka kaller jeg det helt enkelt en framtidsmaskin. Til tross for at historiene ikke akkurat har det for vane å tilegne analoge datamaskiner status som en vei til vår tid. Analoge datamaskiner fremstilles heller som historiske blindveier, som feilspor, ja, nærmest uten betydning for den teknologiske verden vi nå definerer som den viktigste. For Balken var Diana alt annet enn dette. Den var en vei til fremtiden. Også for faget var denne maskinen en vei til fremtiden. Det er utenkelig at det skulle blitt opprettet et dosentur, senere et professorat i reguleringsteknikk her på NTNU, eller det som da var NTH, uten denne maskinen. Det er også helt usannsynlig at Balken skulle fått jobben uten Diana. Og for alle de som var med på å bygge, utvikle og bruke Diana, så framstod denne maskinen som en billett til framtiden. Den tilbød jo løsninger av differensialligninger i sanntid, og den tilbød et stort miljø. Da Balken beskrev sitt eget liv og virke for sine tidligere studievenner vinteren 1954, var det Diana som var det sentrale. Han skrev: «Jeg er fremdeles i Trondheim og spender det meste av min tid i rom 54 på Elektro, der min elskede står boltet fast til gulvet. Hun, regnemaskinen, er forresten snart ferdig, og det er ikke så lite av en tilfredsstillelse å se at det har vokst. Til sommeren regner jeg med at vi kan begynne å regne for alvor. Det blir moro.» Kanskje ikke min definisjon av moro, men... Dette er et bilde tatt under de tekniske foreningers fellesutvalgs nyttårsball fredag 27. januar 1956 i Handelsstandens hus, altså rett overfor Britannia her i Trondheim. Bildet er av et litt annen form for moro enn det Diana tilbød. Balken er plassert helt nederst til venstre på det tredje bordet fra fronten. Ja, det kan telle bakover. Han var festens toastmaster. Omtrent 150 deltakere fra Trondheims foreninger for ingeniører, teknikere og arkitekter deltok med følge. Kanskje feiret de kinesisk nyttår, som tross alt falt på 2. februar 1956, bare dager etter dette nyttårsballet. I hvert fall hadde festlighetene et kinesisk tema. Mennene tok på seg kule hatter, damene fikk vifter, og de oppførte også smilets rike av den østerriksk-ungarske komponisten Franz Lehár. Jens sitt følge denne lørdagen var kona Inger, som han gifta seg med uka etter, lørdag 4. februar 1956. Uka etter dette igjen dro han til Oslo for å foredra om automatisering av industrien under konferansen Teknikken og fremtiden, med statsminister Einar Gerhardsen i salen, sammen med LO-lederen Konrad Nordahl. I boka så finner dere for første gang på trykk et bilde av Jens Glad Balken sammen med Nordahl og Gerhardsen. Dette bildet viser derimot Balken som en del av det trondheimske foreningslivet, et passende sted for en som straks skulle utnevnes som dosent ved NTH. Bildet viser også det tidspunktet der foreningslivet var en helt sentral forutsetning for ham og faget. Ja, kanskje kan vi si at det sosiale var ofte en forlengelse og en forutsetning for reguleringsteknikken, både lokalt, nasjonalt og internasjonalt. De var vevet i hverandre, og Balken hadde venner og bekjente i alle disse leirene. Et annet eksempel på dette er også fra 1956, samme år som dette bildet. Da Balken reiste til Heidelberg inn høsten dette året for å delta på en stor reguleringsteknisk konferanse. Her endte han litt tilfeldig opp som en norsk utsending til det som ble opprettelsen av det som heter International Federation of Automatic Control, IFAC,
som I tiårene etter opprettelsen skulle bli en av Balkans viktigste forbindelser til internasjonal teknologisk forskning. Ja, egentlig så dette et eksempel på en slags teknologisk internasjonalisme. Dette bildet tatt opp av et oppsett for å demonstrere dynamisk posisjonering I laboratoriet på NTH. Modellbåten Dynamica, som dere ser I bassenget bak, blir brukt for å demonstrere denne teknologien, mens prinsippene bak, men prinsippene for teknologien visualisert på plakaten til høyre. Balkans arbeid for å anvende moderne reguleringsteoretiske metoder for dynamisk posisjonering av skip har med rette blitt beskrevet som hans største industrielle suksess. Men også her var han en del av et system. Det egentlig kanskje like greit at dette bildet bare viser en prinsippskisse og det som nærmest en autonom båt, et bilde av alt og alle som var avgjørende for at dynamisk posisjonering skulle bli en industriell suksess, ville uansett ikke vært mulig å avbilde I ett bilde. Men bildet viser også noe annet. Den viser betydningen av undervisning. Dynamisk posisjonering må kunne kalles undervisningsdrevet forskning og forskningsdrevet undervisning. Og dens historie bredt dekket I boka. Neste smakebit. Dette bildet tatt rett utenfor Agdenes på Trøndelagskysten. Rett innenfor her ligger Hopavågen, der Jens Glad Balken opprettet en feltstasjon for studier av fiskeatferd og utprøving av ny maritim teknologi. Dette spesifikke bildet viser henting av sild fra en not I 1971. Ombord I båten fra Akter John Dalen, Jens Glad Balken holder en vannkikkert, Robert Berntsen og en ikke-identifisert lokal fisker. I baugen Hans Olav Thorsen, og I front her en annen av disse jeg ikke har klart å spore opp navnet på. Hektoliter på hektoliter med sild ble I løpet av sommeren fraktet gjennom det trange sundet som ligger innenfor her, med en spesiallaget sildefrakter. Målet for forsøkene I vågen innenfor var å styre fisken, både individuelt og I stim, ved hjelp av lyd og lys. I boka viser jeg hvordan nettopp forståelsen av tilbakekoblinger blir helt sentralt for Balkans fiskehybris. Spennende I disse fire eksemplene håper jeg også reflekteres I resten av boka. Den favner både suksesser og fiaskoer, blindveier og snarveier. Men summen av dette en bok om hvordan Balken og kubernetikken har påvirket hverandre. Hvordan de har vært gjensidig konstituerende. Så, nok om mine intensjoner. Nå skal jeg overlate ord til noen som faktisk har lest boka. Takk for meg.